Bilen slipper de av gårde, og fire gigantider sin vane tro så er han overlegen i startfasen. Dessverre galopp for åtte Mitt Hjertas Hero som tapper mye. Galopp for tre Rappare ned startsiden. Plass bak lederen tar en Hjerkeld Stjernen inn mot svingen. Der fem Tangen Martin innleder som tredje, fjerde Juel Brand. Deretter ni Smesjur på innerspor, fullt av nummer to Mynteracer, Ekorn åtte Skåne Pågen. Lenger ned til åtte Mitt Hjertas Hero og tre Rappare. Fire gigante tider. Tom Erik Solberg går til angrep nå med fem Tangen Martin. Setter full fart for å overraske gigante tider, men får lett svar av kriterievinneren som åpner første 5 meter 26,5. Men han kommer ned i ryggen her, Solberg, og han likte nok det med nummer fem Tangen Martin. Med som tredje er en Hjerkeld Stjernen. Sju Elbrand da, først i anspor har innvendig nummer 9 Smesjur. Deretter følger nummer 2 Mynteres Rekorn, luke ned til 6 Skåne Pågen. Galopp igjen for 8 Mitt Hjertas Hero. 1200 meter igjen av Biri oppdretningsløpsleder Kjetil Djøsland, som vant dette oppgjøret med Lome Diamant i 2017. Kommer opp til 1000 meter her nå med gigante tider, og årgang senere åpner på 28,7. I ryggen sitter fem Tangen Martin, først i anspor 7 Elbrand, annen utvendig 2 Mynteres Rekorn, tilbake i tredje utvendig 3 Rappare, tredje innvendig 1 Hjerkeld Stjernen, fulgt av 9 Smesjur og nummer 6 Skåne Pågen. 900 meter igjen til mål nå for ledende 4 gigante tider. Hesten som eies av Sven Olaf Smådal fra Fyllingsdalen og er oppdrettet av Torfinn Romeloff og Lisa Hansen, er nå straks 700 meter igjen til mål for nummer 4 gigantider og Kjetil Tjøseland, som leder han foran fem Tangen Martin, 7 Elbrand. Han utvendig sitter hele tiden nummer 2 Mynteracer Ekorn, fullt av 3 Rappare. Vi har der innvendig en Hjerkeld Stjernen og nummer 9 Smesjur. Avslutter gjør 6 Skåne Pågen inn mot den siste svingen, hvor 4 gigante tider er i front. 4 gigante tider legger inn i den siste svingen med lengden ned til nummer 7 Elbrand, som selger seg godt på utsiden. I lederryggen tasser han med nummer 5 Tangen Martin. Fjerde er en Hjerkeld Stjernen som søker åpning bak fra nummer 3 Rappare. Men det er 4 gigante tider som er på vei ut av den siste svingen. Gigante tider foran 5 Tangen Martin og nummer 7 Elbrand. Langt bak kommer 3 Rappare i fin fart. Men det er 4 gigante tider fortsatt. 4 gigante tider som har en par lengder. En Hjerkeld Stjernen avslutter strålende der ute. 4 gigante tider er imidlertid altfor god. 8 av 8 for den store årgangseneren til Tjøseland. 4 gigante tider vinner Biri oppdretningsløp foran en strålende avsluttende en Hjerkeld Stjernen og nummer 5.